President. Både representanten Pollestad og representanten Tenden var jo inne på verneplikten som ordning, og jeg opplever vel at det norske storting er enige om at verneplikten er noe vi skal bære med oss videre, og at det er slik vi ønsker å organisere vår militære struktur. Og det er jeg glad for å høre, og også glad for at det blir trukket frem i debatten vi har her i dag. Men da er det også viktig at representantene er klar over at det å ha en vernepliktsordning, det er en kostbar ordning å gjennomføre utdanning og militær trening på. Men som jeg var inne på i mitt hovedinnlegg, så skaper det også mulighetene for meget god kvalitet. Representanten Tenden var også inne på det som er mitt hovedpoeng i interpellasjonen i dag, og som jeg er veldig glad for at det har blitt fulgt opp, at det er viktig at vi da fyller verneplikten og tiden de er inne med et meningsfullt innhold, både for den enkelte som er inne til tjeneste, men også, ikke minst, for Forsvaret i forhold til de behovene Forsvaret har, og for de behovene samfunnet har, som faktisk har bestemt at vi skal ha en militærmakt. Statsråden sa at hun mente at øvingsaktiviteten og kvaliteten og utdanningen var god nok, hvis jeg tydet henne riktig. Jeg vil igjen da minne om generalinspektøren for Heimevernet sin bekymring i forhold til de 4.000 de hvert år skal få fra forsvarsgrenene inn i sin struktur. Og når Heimevernet tar det så tydelig opp, så tolker jeg det som et rop om hjelp i forhold til å få på plass kvaliteten på den soldatmassen som skal inn til tjeneste i Heimevernet, og det må vi ta alvorlig. Når det gjelder studiepoengsordningen, som var utgangspunktet for diskusjonen her, så er jeg helt enig i at vi må skynde oss langsomt, og vi må sikre at vi får på plass kvaliteten både i undervisningsmateriellet hva gjelder instruktører, og som jeg også var inne på i forhold til lokaliteter for å gjennomføre den type undervisning, som er forholdsvis nytt for Forsvaret i forhold til å gjøre det ute på alle militære etablissementer. Men jeg tolker vel statsråden dit hen i hennes innlegg, at hun mente det var noen utfordringer knyttet til hvordan man meldte seg opp og ble med på undervisningen. Det er jo viktig å få med at dagens undervisning er jo obligatorisk. Det er altså eksamen som er frivillig for de som er inne til tjeneste. Undervisningen er obligatorisk og erstatter tidligere militære tilsvarende fag, men gjennom dette har fått en kvalitetssikring i forhold til det pensumet man skal gå igjennom. Jeg skal ikke svartmale situasjonen, men gjennom debatten i dag så håper jeg vi har satt søkelyset på en utfordring som jeg tolker at alle som har hatt ordet er enige om at vi må løse bedre enn det vi har gjort i dag. Takk.